Ratty, Ratty Rain. Der kom han! Ratty Rain. Ratty, Ratty Rain. Ratty Rain. Altså, man har ikke danset godt nok hvis ikke kamera blir ut av fokus, eller hva som er. Ja, mitt kamera er ekstremt på det her. Brukes masse, for det er folk i kroner på nytt kamera, og så er det sånn her fokus, ikke fokus, nå er det sånn her på hvert fall. Men ja, fuck det, hallo alle sammen. Hei, hallo Gud, alle sammen. Fette, ja, alle sammen. Gud, hvor fett og deilig det er å se at det ikke bare vi som er nerds og sett her alene på en lørdagskveld. Sant? Nei, det er jo kjekt å se det. Ja, vi må rett og slett ta en elgata i dag, fordi at i morgen så har jeg jobb. Så, ja. I morgen så har jeg jobb. Get the money. Wow, what the hell? Ja, sorry, dobbelt lyd. Sorry til de som hørte. Ja, du har jo en flott jobb der, du altså. Du skal jobbe på staten, regner jeg med. Ja. Jeg skal stå der og selge brød til folk. Brød, ja. Det er det som selges på søndager fra 4 til 11, det er brød. Det er brød, ja, ok. Ja, men det er for at det er ikke noe åpne med butikker, vet du. Så det eneste folk trenger er brød og melk. Det er liksom det. Nice. Det er derfor han ikke mener om. Så du har ikke det han... Eller jo, det har du sikkert. Jeg vet ikke det. Detaljer. Whatever. Si meg. Whatever. Noe nytt som har skjedd. Det er veldig lite nytt her i gården, for å si det sånn. Enn der. Neida, det er jobben da, som tar over, og den der serveren vår som vi driver mot da nå, som faen meg blir et helt eget styr. Det har blitt et eget spill, synes jeg. Ja, det er faktisk blitt det. Så det skal vi prate litt om senere, men ja, det er det går det. Jeg setter og programmert på jobb, for jeg har fått superduper jobben som å være nært på hele tid. Også, hell yeah. Og så setter jeg der og programmerer, og ja, hater når det skjer liksom, at du setter der og bare prate, eller bare skrive og kode og test, og så plutselig er faen med arbeidsdagen over. Så, ja. Hvordan var det der? Hvem var det som snakket om det, at det her med at du har en jobb og du har en karriere? Hvordan var det der? Du har en jobb, det er sånn når dagene aldri tar slutt, men du har en karriere når du ikke har nok tid, et eller annet sånn greie. Hvem var det som snakket om det? Det var ikke jeg. Nei. I blame you. I'm Batman. Nei, jeg tenkte... I'm Batman. Ja. Nei, må trege den litt lenger. Nei, jeg vet ikke hvem det var for noe sånt. Det er lengst du har gjort, by the way. Ja, jeg vet. Nå sitter jeg og pumper i meg Urge Intense. Du, den gule der, er den noe god? Nei. Rallemax. Jo, den er helt ok. Helt ok. Ja. Men ja. Det er bra om vi har hoppet over til den segmenten her. For ja. Som dere vet, så jobber jeg på Statoil. Og der får vi inn litt... vi har jo litt en liten kioskavdeling, ikke sant? Så vi får inn litt så mye rart. Hva du skal fortelle om nå, egentlig? Sånn type... Ja, er det om deg på Statoil? Kind of. We gotta set the scene. Eller... Nei, altså, jeg skal ikke fortelle en story. Jeg skal bare diskutere noe. Vent. Så du jobber på Statoil? Ja. Ok, så. Nå er han Simon på Statoil. Go. Ja, ok. I'm there, you know, mind my own business. And this fucking nigga... Nei, what? What? Nei, uansett. Hvor er stranda? Hvor er denne? Yes. Ja. 16-25. Ja. 18-25. 18-25 står det vel, ja. Er det åpningstida det? Nei. Det har vi snakket om tidligere. 18-25, det er bra åpningstid. Vi har selvfølgelig en liten kioskavdeling, sånn som alle bensinstasjoner har nowadays. Og så har vi nettopp fått inn Mountain Dew. Jeg vet ikke om du har hørt om det. Jo, det er sånn som du finner DayZ. Man gjør det. Ok. Men har du sett det in real life, liksom? Ja. Nei. Ja, det var ikke det, nei. Nei, fordi flasken er... Jeg vet ikke om det er noen på streamen eller noen som noen også har sett Mountain Dew-flasken, men de er fette syk, fordi at de har en sånn spesiell farge på selve plasten rundt, så det ser ut som sånn neon glow stick greier. Så den står der liksom, så ser, altså, det ser ut som den faktisk vil lyse i mørket hvis du skrur av hvert av lys. Så skikkelig som bio og greier, ja. Ja, det ser ut som noen sånn der mannskit, og det skal jo være en slags energidrikk av noe slag.
Jeg ser Rogge i chatten og ser når han ser den. Og, men poenget mitt det at jeg vet ikke om du har hørt den storyen om når cola først begynte å produseres. For at cola Er det riktig, by the way? Sorry. Nei, sant, nå. Ja, kind of. Ok. Men det som er klue at der den grønn, liksom. Mhm. Mens in real life, så, altså, det, som sagt, det ser ut som en fucking skrullstek. Det ser ut som det som inni, at det faktisk lys. Altså sånn, uansett hvordan lys du holder under under, så ser det ut som det faktisk lys av seg selv. Jaha. Sånn der avfallsstoff du sitter og drikker. Uansett. Så poenget, altså, det jeg skulle frem til var det at, jeg vet ikke om folk har hørt den historien, men cola, når de begynte å produsere, så var egentlig den drikken grønn. Men de la til farger. Men de la til du vipper jo alle av pin. Jeg ser rett i kamera. De la til farger fordi at det skulle det skulle bli svart. Fordi at det var ingen som faktisk hadde lyst til å drekke noe som var fette grønt. Ja. Så, ja. Kan vi snakke om? Ja, nettopp. Ok, så den, så cola er grønn. Nei, svart. Hæ? Cola er egentlig grønn når den produseres. Den, det er lagt til fargestoffer som gjør at den er svart, fordi at da vil folk faktisk trekke den. Så jeg bare prøver, jeg har stått og fundert når jeg står på og satt der og tenkt hvordan ting egentlig har utviklet seg. Mm-hmm. Med tanke på når du et snop og når du og så når du har, vi har så mye sånne rare ting, sånne energidrikker og alt mulig rart som kommer noe, som er litt sånn her, man har bare lyst til å smake på det. Mm-hmm. For å si sånn, fordi at det ser kult ut, liksom. Ja. Så du skjønner hva jeg mener. Mm. Så jeg tenkte på sånn som, altså tenkte jeg før i tiden, liksom, så kunne man ikke selge cola. Altså det gikk rett i, altså rett i vasken med den bedriften, fordi at den var grønn, rett og slett. Og så måtte man legge til farge, fordi at folk skulle begynne å drekke det, og så gikk det på skinnet her. Men så har Mountain Dew, som er fette grønn, det ser ut som avfall, altså sånn her, som så du blir Superman av. Han blir vel ikke helt Superman, jeg vet hva faen. Uansett, hvordan Superman... Det er vel Kryptonite, det er vel omvendt, men whatever. Ja, ja, whatever, YOLO. Men poenget er at du ser den, så tenker du, holy hell, den må jeg smake. Fordi at det ser ut som du får kreft av å lukte på den. Ikke sant? Den er så grønn at du bare, åh, den koster 40 kroner, og en vanlig brus koster, ja... På Stata koster den 27, for den er styrt, men uansett 40 kroner for den der lille halvliteren med noe som er form for energidrikk. Og smell i deg bare for at den er liksom grønn og stilig. Og på samme måte med alle de her forskjellige energidrikkene som finnes, sånn som Urge og Burn og sånne her. Sånn som Burn, den blå er. Ja. Den er fette blå! Ja, det maker jo ikke sens i høyet egentlig at du skal drekke noe som er blått. Det er jo sånn her, det er jo hva heter det, sånn batterisyre og sånne her ting. Du setter og drekker, men det er sånn, åh, oh, daven, den er blå, den må jeg drekke. Gi meg to sånne. Ja, gi meg to. Jeg skal to is. Jeg skal to is. Så jeg har stått og funnet litt over det, hvor rart, eller hvor annerledes ting er bidd bare på grunn av, altså nå er det sånn her, hvis det ser fuckings sykt ut, så har du lyst til, men jeg må jo smake på det. Jeg må jo prøve, liksom, ja. Mm. Du tar liksom ikke det safe road lenger, du take the high road, Jeg bare tenker på sånn masse forskjellige snop også, som er sånn her, hva faen? Altså, det er jo mest for sånne her små kids der, halvparten er plast, liksom. Men sånne her gelé-greier som du et, som er drøpt på tunga, så det, tunga brennes av, og så må du ta en kjærlighet for å... For, nei. Ja, det er etse-greier, det er brus, ja. Altså, det er så mye rart. Jeg bare søtte og, rett og slett, som sagt, fundert litt over det, hvor rart det egentlig har vært det. Og da var det spesielt med Mountain Dewen, fordi at alle kundene som er innom reagerer på hvordan den ser ut, liksom. For den lyser jo opp fra hyllen. Og bare sånn, holy hell, hva det der er for noe? Ja, Mountain Dew. Ja, er det noe særlig? Ja. Det smaker jo ikke sånn. Kult, gi meg to! Ja, gjør meg to! Ja, men det har jo noe med at det er en pil og et blikkfang. Det er jo det går på, det er jo markedsføring. Jo, ikke sant? Men jeg bare tenker på, altså før så, altså, hva som egentlig har skjedd? Som gjør at nå er det sånn, åh, fy faen!
Den är fette grön. Kanske pisset mitt blir neonlys hvis jeg drikker. Tror du hvor praktisk det har vært at what? At pisset ditt lyst i mørket ved å drikke det der. Når du går opp på natta, ikke sant? Du jo gammel, du gjør jo sånn her. Når du går nå opp på natta. Hva faen har du snakket nå? Du går sikkert opp på flere ganger om natta og piss. Neida, jeg har en kopp opp med. Jeg når ikke frem til doen, så jeg må ha en kopp opp med. Ja, nettopp. Men tenk hvor hendig det har vært. Du har jo slept å slå på lyset liksom. Du har bare gått, og så bare... Åh oh, faen, jeg lyser opp hele badet med det der. Altså, nei, der var skole, okej. Okay, ja, du, når jeg pester om kvelden, så går jeg bare på sonar. Du bare pester hører lyd. Du bare begynner å peste, og så går til du trapp. Ja, men det litt artig å nevne akkurat det der, for jeg måtte bare, sorry at jeg var litt fjern, men jeg måtte da finne frem et bilde da fra når jeg jobbet som DJ. Eller jeg jobber jo, strengt å si jo DJ, men i hvert fall det var for en jobb, og... Jeg ble litt sånn sjokka, fordi at det var første gang jeg tok Monster, du vet den drinken, ikke sant? Ja, den drikker jeg. Jeg synes den var veldig god, men det var første gang jeg tok den i et glass. Oh, ja. Og så er jeg jo på en jobb, der hvor jeg jobber, så er det jo sånn her blacklight. Og resultatet ble liksom det her da, så jeg stod liksom og drakk det der. Holy hell! Yes, nettopp! Det er jo sånn at det ser du får kreft av det der. Ja, det er karakteret. Syke! Det er sånn det der jævla Mountain Dew ser ut. Bare vanligvis. Altså, nei, jeg hørte også, ikke sant, det er sånn at du drikker bare av den boksen. Og det er i hvert fall det som jeg har merket, at, ikke sant, jeg er også for Christ energidrikker, og du har jo den der, den du har holdt på seg. Den som jeg synes er best av de Urge-bitene, det er det faktisk den lille som nå er trykket tilbake. For den smaker som godteri. Altså, den smaker som sånn... Jeg synes den var i hvert fall jævla god, så det er litt kjipt at den har gått bort til dem. Jeg er ikke så fan av det med en gang ting smak snop. Altså det er sånn at med en gang man får noe nytt, eller det kommer noe nytt i hyllen, uansett hvor det er igjen, så har man jo lyst til å prøve det. Og solen er kommet med en ny drikk som heter Sunset. Den smaker jo bare snop. Åja. Sånn. Det er litt sånn her, det kommer litt an på personen da, selvsagt, men... Men jeg er faktisk enig litt med deg at det skal ikke smake for mye snop, hvis du skjønner. Altså, brus skal smake brus, fordi at hvis du vil ha snop, altså, hva sier det at du skal kjøpe, du skal sette og spise snop da, og så har du brus til. Altså, hvis den da også smaker snop, liksom. Ja, ja. Tenk at du setter et pizza, og så drekker du noe som smaker pizza. Ja, det er liksom, jeg synes ikke det passer for eksempel med kakao til sjokoladekake. Liksom, sjokolade og sjokolade, det fungerer ikke. Nei. Men hvis du tar sjokoladekake og bare melk for eksempel, som er liksom litt sånn stikk motsatt, det fungerer jævla bra. Så det er det samme, det er det samme som om du har drukket en kopp kakao egentlig. Men det er liksom, Jolla. Men jeg blir også liksom, det her når det kommer den nye bokskulturen, jeg vil kalle det litt det, for før så var det jo et på flaske. Og nå er det blitt litt sånn populært å faktisk ha det på sånne burker da. Og det fungerer jo. Fordi at jeg synes det er dritgodt når brusen er på boks. For at, jeg mener, grunnen er det akkurat sånn kaldere. Jeg vet ikke, jeg synes også det. Altså, er det noe med det her at jeg liker på en måte bedre at det er en aluminiumboks i stedet for en plastflaske. Jeg vet ikke om man er bare sær som tenker sånn, men jeg synes den virker på en måte nesten litt fresh, eller hva man skal si. Jeg vet ikke. Føler liksom det er bedre. Ja. Nei, men det er altså... Liksom når den kulturen der kommer litt inn, så det blir litt sånn her. Som sagt, jeg har drøkt masse av energidrikkene, og jeg blir litt sånn her. Jeg klarer å overraske meg selv når det er sånn som det her, når jeg tar det i et glass. Og så blir du litt sånn overrasket at holy crap, liksom, det smaker liksom. Eller det her er liksom fargen det går ut ifra da. Ja, og det er jo, for det er litt artig med det at det er på burk. Det er jo at på burk, ja, jeg snakker svensk. På boks. Det er fordi at du vet jo egentlig ikke hvordan farge det er. Altså, jeg vet liksom Red Devil, Mad Croc, Battery, Urge Intense og de forskjellige greiene og alt det her. Det, faen, det er så sykt ut forresten. Jeg vet, det er det samme boksen. Men alt det her, jeg har jo ikke sett hvordan farget det er i det hele tatt. Så jeg er litt sånn spent på hvis det har vært på en flaske da, for eksempel. Om man har på en måte tørt å drekke det i forhold til hvordan farget det var da. Ja, bare selvfølgelig den her. Jeg ble jo litt sånn, som sagt, jeg ble jo sjokka når jeg helt ut... Den er den vanlige Urge-intensen i et sånt glass. Og den er grønn. Og det samme med monsterene som faktisk er gul. Liksom når du heller den ut, det blir sånn. De har faktisk tatt seg tid til å legge farge på den, selv om det er en boks hvor jeg ikke ser det.
Og den blå, den er faktisk gul, ja. Den var gul. Har du sett på juling? Men hold det der opp igjen. Og så lar vi det få fokus på det litt lenger ned. Det ser jo faktisk ut som en urinprøve. Sånn genuint. Ja, hvis urin din er så her lys, Patrick. Altså, det ser mørkt ut på kamera. Whatever. Men ikke sant, den, det, og det er altså for eksempel denne Urge Intense, den lilla. At faktisk ja. Brusen er faktisk, den er faktisk såpass lilla som boksen er. Er den det? Ja, hvis du tar helt ut. Ja, ikke sant, sånn så der, har du tørt, eller har du, det, han har kanskje ikke fristet like mye hvis det har stått på en flaske og så er det lilla drikk. Mm. Det er sånn, jeg vet noe, litt det, jeg står på ei, det er mulig. Ja, ikke sant, for det er det man tenker med det, ikke sant, selvlysene, ja, da er det fullt av e-stoffer og livsfarlig. Så ja, jeg vet ikke om at det er en god business-idé å faktisk ha det i boksa. Men der har du en ting som er med boksa. Jeg synes kulsyre holdes er bedre da. Ja, det er forstått. Du tar jo gjerne, når du tar en boksa, det direkte gjerne opp boksen. Ja, ikke sant? Det er ikke den skru på korka. For utenom kanskje, det har jeg gjort et par ganger, det er altså, the burn har jo den der fine, du kan altså, tilbake. Ja, slide ting. Og det er... Slide. Og det fungerer ikke. Ta på den igjen og så tilbake, det fungerer ikke. Nei, men fuck det der. Jeg vil snakke litt kjapt om Facebooken vår, for at jeg la merke til en liten ting her. Du har sikkert lagt merke til det samme som henger. Ja, mest sannsynlig, fordi vi har rundet 100 likes på fjesboka. Whoop, whoop, whoop. Har vi rundet det nå? Jo, sist gang jeg så, så hadde jeg lyst til å post, for da hadde vi 99. Så hadde jeg lyst til å liksom bare... Nei, vi har 102 likes. Så tusen takk for at dere liker oss på fjesboka. Det kom en kulsyra som var så bra preservert i boksen. Men ja, vi setter selvfølgelig veldig stor pris på at dere liker oss på Facebook. Men vi vil også bare selvfølgelig minne på at subscribe på YouTube, så får dere opp videoene våre og alt sånt her. Bruk YouTube for det det er verdt, for det er det få som egentlig gjør. Ja, det har vi snakket om. Det snakket vi mest om når vi startet egentlig. Men i hvert fall det med at man ikke bruker sånne servicer fordi det faktisk er verdt da. Altså du kan jeg føler YouTube er nesten på turné igjen. Altså det var veldig sånn hype om det, og så har det på en måte stagnert litt nå. Og så er det nesten sånn at jeg har en liten nedtur igjen. Jeg tror ikke YouTube eller YouTuberer generelt, de som faktisk lever det her, blir borte med det første. Men du ser jo en viss nedgang, sånn som når senket som han KSMG har de her California On. Det er en veldig bra serie, by the way, så jeg anbefaler dere å sjekke den ut hvis dere ikke har sett det. Han har en million subscribers, sånn her. Men for det så får han bare noen 100,000 views per video. Ja. Så det er liksom litt sånn, du ser at folk var veldig sånn, oh, ok, så fikk han 1 million views hele tiden. Og så bare darter litt ned, folk bare... Kost litt faen, det synes jeg er litt trist, dessverre. Ja, for det som kan produseres av det man forteller å produsere på YouTube er jo faktisk ganske så sykt, altså. Ja. Det er kvalitets-TV på nett. Ja, egentlig. Gratis. Det eneste du behøver å gjøre, det er liksom færre og klikke likes og alt det der. Men jeg tror også denne introduksjonen av adblocker har ødelagt for mange, fordi at måten man tjener på YouTube, de som faktisk gjør sånn her profesjonelt, de som har over, som man sier, men sier, de som har nærmest 1 million med subscribers nesten, og liksom er på det der nivået. Det finnes jo flere av de faktisk. En av de som faktisk jeg følger, som er en veldig god Arma 2-spiller, som har spilt liksom DayZ og Wasteland og sånne ting, og så plutselig fant han ut at, nei, vet du hva, når jeg streamer og når jeg lager YouTube-content, så det jeg synes er artig, er så han slutter jobben sin. Og da har han kjører jo en sånn kampanje på sin kanal, sånn at, fordi at den mest vanlige adblockeren som du har i Chrome, som er bare en sånn extension som det heter, den kan du på en måte, du kan whitelist forskjellige sider da, og si at denne siden her skal faktisk reklamen kjøre. Og da har han faktisk gått det steget med å si, det her er jobben min, han lager en sånn reklamen kjør, det her er jobben min, ta bare trykk på og whitelist. Du går ikke glipp av noe, ikke sant, så hjelper du meg på en måte til å fortsette med å gjøre det jeg gjør. Så det, liksom det kommer til det stadiet nå hvor kanskje flere av de på YouTube også må gjøre det. Fordi at den adblockeren er faktisk såpass bra, den blokkerer jo faktisk reklamen som kommer på YouTube. Ja. Jeg ser bare, for eksempel, hvis jeg åpner Nerdgata siden vår, vi har jo også sånne her helt enkle reklamer øverst og på siden. Ikke nok sånne store greier, men det kan gi oss for eksempel en liten krone her og der. Men med adblocker på, så forsvinner jo de. For at den adblockeren er, det er et sinnssykt bra program sånn sett, hvis du absolutt vil ha det bort. Men det er litt sånn mot sin purpose også da.
Så derfor er det, før så har de liksom regnet at ja, på 1000 views, sånn som vi regner på det. Hvis vi får 1000 views på en video med det partnerprogrammet som vi har nå, så tjener vi en krona liksom. Det er jo ikke derfor vi gjør det, men det er liksom det er muligheten vi har da. Ja, så det er jo, altså det er jo veldig langt opp og frem for vi i det hele tatt. Altså vi gjør jo ikke det her for at vi vil bli store og tjene penger på det. Vi gjør det for at vi vil eller vi gjør det bare så lenge vi har det artig. Og planen med det her showet vårt var jo egentlig det her at jeg og du skulle sette oss ned en gang i uka og få tid til å game i lag. Det var liksom en av hobbyene våre. Så jeg sa sånn, ja, hvorfor ikke bare dele det med folk som kanskje har lyst til å se på. Ja. Så nå at vi har et crowd på liksom jevnlige 10 views på en livestreamen vår, synes jo jeg er supert. Og du ser, vi kjenner igjen folket, og det er liksom, det har vært en liten society rundt det her lille Nerdgata-konseptet vår. Ja. Det setter vi selvfølgelig stor pris på. Men jeg vil også si det at jeg setter veldig stor pris på når dere gidder å dele ting som vi har gjort på Facebook. Altså gidder å bare skrive på Facebook for eksempel, sjekk ut Nerdgata, det er artig å følge med på. Mm. Eller noe sånt. Og det at dere har gjort det er jo en grunn til store suksessen vi hadde med denne sketsjen vår. Det her hvordan kjøpe bruktbil, som nå har 16.000 views. Og det som jeg synes er veldig stille der da, er at greit, den stagnert på 16.000. Man regner jo med den må stagnere en plass. Men det ble 1500 views på 2-3 dager. Og så stagnerte liksom. Så jeg synes det var dritstilig. Og jeg satt veldig pris på at folk liksom delte den videre. Og så liksom at en kompis av meg hadde delt den videre. Og så hadde en kompis av kompisen delt den videre. Og så hadde det gått sånn her. Og det synes jeg, altså, veldig artig at folk gidder. Ja. Og det skal så lite til. Det er bare hvis dere setter pris på det, så del det videre. Kanskje flere som kan nyte det også. Ja. Og det samme gjelder jo egentlig for alt vi produserer eller gjør. Altså, vi legger inn en sinnssyk jobb nå i denne serveren som jeg skal ta en liten update på. Men vi gjør veldig mye for å skape en av Norges, for at det er det som er fokuset vårt, en av Norges liksom beste Techit-serverer. Jeg vet ikke om noen andre offentlige Techit-serverer, men jeg vet i hvert fall at denne med det systemet vi har er sinnssykt bra. Og begynner å ta skikkelig form. Og har du liksom en kompis, altså vi har jo hatt spillere som har kommet inn på serveren, jeg blir liksom genuint stolt liksom når det kommer nye folk, altså på teamspeaken vår, plutselig så var det en sånn random kar som heter Roy, som vi da ble kjent med og spilt League of Legends i lommet plutselig en kveld. Kjempehyggelig type og alt sånne ting, ja. Flott liksom. Jeg ble i rett og slett av chatten, jeg satt 16.000, jeg mente 1600 i stedet på views, by the way. bare sånn til YouTuben, hei. Ja, ikke sant. Men ja. Vi har ikke tjent til 16 kroner på den videoen, det har vi ikke. Ja. Ja. Yes. Men vi var kjapt innom her nå, gaming i lag, og alle koser jo når man kan game i lag. Og med det så kan vi ta en liten snei, whoop, segway til lille tema. Vi hadde et pittelite tema for dagen i dag, for å si sånn. Ja. Yep. For dere som er helt nye i chattene, så noen skrev det i sted, så er selve Nerdgata-konseptet vært litt sånn noe at vi sitter rett og slett bare og prater og kjabber og har kanskje et tema vi snakker om og koser oss, og så avslutter vi sendingen, og så tar vi kanskje litt gaming eller noe sånt etterpå i lag. Så selve Nerdgata er liksom ikke den her at vi game et spill fær søndag. Det er det, i hvert fall utenfor det vi kunne se, så var liksom det som er mest interessant for dere, og som vi også synes er mest interessant egentlig, det er liksom den selve, håper jeg, praten. Ja. Og prate litt med chatten og være litt interaktiv og sånne ting. Når vi plutselig går inn i spill, vi er veldig seriøse når vi game, for å si det sånn da. Så når vi først går inn i et spill, så er det veldig sånn her, vi er litt gone. Ja, det er veldig greit også at det er litt off the record, for å si det sånn. Ja, fordi at man blir engasjert og man blir hissig, og man så på en måte at en livestream, det ble litt sånn, den ble på en måte ikke bra fordi at vi ble rett og slett irritert for at vi tapt. Og det er en ærlig sak, men altså, ja. Ja. Så derfor var det kanskje ikke så lurt å la det liksom være hovedunderholdningen, så er det sånn. Men det skulle vi fram til nå, det var at vi hadde lite tema. Det var altså et konkurransegaming som vi hadde sett litt på tidligere. Men nå er det litt snakk om Norge, for å si det sånn. For at jeg har funnet fram en liten artikkel som ligger på gamer.no. Nå er den vel inne på Gamers Paradise, blablabla. Den artikken skal du ha en plass. Hvordan er det du snakker om? League of Legends? Den første. Den første, ja. Den første? Som,
norsk dokumentar om e-sport. Yes, go for it. For det er rett og slett NRK som hadde en dokumentar om e-sport, og de har følt han snut fra Liquid, norsk mann. Nå må det sies at han er den første, altså han er blitt signet til Liquid nå, han er tidligere Gamers League. Ja. Som så han, han tjener faktisk penger på, han får faktisk lønn for å game i Liquid. Og altså, jeg vil snakke litt om det her temaet om e-sport, altså, for at man vet jo, man må jo liksom ut av Norge for at det i det hele tatt skal være aktuelt. Ja. Men tror du, eller kan du tenke om det her selve e-sport-konseptet, altså tror du det er sjans for at liksom Norge vil ta det til seg på en måte, altså synes at det er, altså at det blir en universal greie som folk faktisk kan sette pris på? Altså, jeg vet at, hva skal jeg si da? Nei, jeg tror ikke det. Fordi det er ganske, altså, jeg håper å si, gamers i Norge er liksom strengt tatt, selv om at vi er veldig rike og har PC-er veldig mange i Norge, liksom, det er liksom, det er nesten uhørt at det ikke er en PC, minst en PC i huset, sånn at du har tilgang til enten internett eller whatever, ikke sant? Det er liksom, det er standard i Norge nesten. Det er sånn, nå når du får på besøk til folk, så er det liksom, ja, hva er trådløs passordet ditt? Du tar utgangspunkt i at de har trådløs, så du kan være på nett og alt sånne ting. Men det betyr ikke at alle sammen driver game. Nei. Og jeg tror vi har veldig mange i Norge, altså vi har råd til veldig mye forskjellig, så det blir sånn at noen kjøper jo consoles, veldig mange kjøper consoles, og det er liksom den her singleplay-kulturen er ganske sterk i Norge. Ja. Sånn som det var når vi startet, ja, så blir det også at når du sitter hjemme, så blir du ikke kompetitiv. Du kan bli det, men du blir ikke det. Jeg og du fikk, liksom, jeg håper å si, fikk byrden med oss med at vi fod på nettkafé. Og da når du spilt på en måte før i tida, så var internett, det var et issue, enkelt og greit. Der vi kan ta og diskutere litt mer også, for at jeg snakket med en kollega om det her, akkurat her på jobb også, hvorfor spill var sånn som det var før i tida. Men uansett, så internett var et issue, så da var det å spille lokalt. For de som ikke vet, så det som egentlig er LAN, det vil jeg si alle som er innenfor samme ruter, altså se for det i samme lokale da. Det er det som er LAN gaming. Det er veldig mange som misforstår det nå, for at de har aldri hørt om det. Det er liksom, det er alt internett. Så i hvert fall gaming da, at du spiller mot de som er i nærheten. Og det som var casen vårt da, det var at vi for til en internettkafé hvor de har satt opp en egen Counter-Strike. Det var Counter-Strike som var det store da. En Counter-Strike-server lokalt da på den nettkaféen. Og det vil si at alle som for dit på den nettkaféen for å game, de spilte jo selvsagt på den serveren, fordi at selvsagt du får jo best ping der, ikke sant? Du slipper lag og alt det der. Ja. Men da ble du automatisk veldig kompetitiv, for du satt ikke der og bare spilt random, sånn som du kanskje gjør hvis du får hjemme og bare får og kødd og sånne ting, sant? For at du sitter bare alene og du kjeder deg, liksom. Alt det der, for jeg bare tar et par runder av CS, det er ikke så alvorlig. Fordi at han som du faktisk knert in-game, han sitter der borte. Liksom, du får med reaksjoner, du får det kompetitive, altså genet med en gang, fordi at, la oss si at du blir frustrert da, hvis du rage, ikke sant, ah faen det her, ikke sant, satan, hvorfor camp du, ikke sant, det er vanlig, hvorfor camp du, satan her, vet du, bla bla bla, og så da på en måte lever jo han på den reaksjonen du faktisk gjør, han feeder litt på det, det her er faktisk ganske artig, jeg må prøve å ta den en gang til, så blir det automatisk gaming for at du får en reaksjon. Nå når du, altså, hvis du, eller da, nei, noen du sitter hjemme, liksom, og la oss si StarCraft da, noen andre rageplay, fy faen du er dårlig, whatever, det er en tekst, så du kan tolke det til hva du vil, så du får ikke den samme, du får ikke den samme reaksjonen, og den her singleplayer-kulturen er veldig høy i Norge der, for at vi har tilgang til så mye forskjellig, altså, mange unger, nå til dags, de starter med en konsol, fordi at det er det enkleste å lære seg, det er liksom bare det her, du kan ikke gjøre noe feil, du kan ikke avinstillere noe, du kan ingenting, du kan ikke sånn som jeg, når vi fikk, vi var jo unikt da, for vi fikk en PC ganske tidlig, og jeg klarte å fuck opp Windows, for det var før i tiden hvor du kunne redigere Windows sin kildekode, eller ja, ikke. Så jeg tok og fjernet kildekoden, så skrev jeg historie, for jeg skulle være så flink og øve, og så når vi da bootet av PC-en, så bare jeg likte ikke den. Nei, det er lektern ikke det, for da plutselig var det noe som var feil. Så, ikke sant? Så da blir det liksom vanlig til at det er bare den vanlige konsol-gamingen, og det mest kompetitive du har der, det er kanskje at du, PlayStation 3 for eksempel, du har jo maks antall du kan spille mot, eller sånt, så blir det liksom at du må spille mot kompisen din, du kan ikke bare joine som public game, og
Det blir veldig casual da. Ikke sant? Og, men det jeg også tror er veldig sånn norskt egentlig det her, at, det, at alt av gaming er veldig sånn casual. Men, men man ser jo at det er jo faktisk ikke et sånn skikkelig altså miljø for å, altså det er ikke i tankene våre egentlig til, til Ola Nordmann for å si det sånn, at det går an å spille et spill og tjene penger på det. Annet enn hvis du er en som, hva heter det? Review på norsk. Om jeg skriver omtale av sånt. Ja. Skriver en omtale av det. Eller let etter bugs. Det er liksom de to tingene du som regel kan tjene penger på ved å være norsk og spille. Ja. Så for det, det der er jo også litt denne Ola Nordmann, at man faller i den her. Jeg skal liksom vokse opp, jeg skal bli politilærer, whatever, ikke sant? Man tør liksom ikke å satse på noe sånt her da. Nei. Når man skal ha det trygge i Sørkrøy for eksempel da, hvor det er veldig stort, da er det faktisk, det her er jo en altså, den escape på en måte ut av fattigdommen. Det er faktisk det er mulighet for veldig mange. De har ikke, råd til å få på, eller gå på høyere skoler. Men det å kjøpe en PC og spille på den hver jævla dag og liksom, jeg skal faen meg klare det, det kan man gjøre. Mens i Norge så får vi jo bare alt. Så det er liksom sånn, det er liksom en luksusproblem. Hva er det vil bli? Og, og da faller vi også i den der, at hvem av de her egentlig ferdigvalgte tingene har vi lyst til å bli? Har vi lyst til å bli en lærer eller elev eller jobb på Statoil eller hvor det er sånn, hva er det jeg har lyst til å gjøre? Og der har jeg også liksom noe som vi har snakket om, at jeg nå faktisk er kommet i en unik situasjon, at jeg jobber med hobbyen min, jeg jobber med noe jeg liker å gjøre liksom. Grunnen til at jeg ikke har gjort det før, de spurte meg jo faktisk på intervjuet når jeg sa at jeg liksom har holdt på med programmering siden jeg var 14, og så nå er jeg 24. Det er noe ikke. Hvor gammel er jeg? 24, du er 26 forresten. Du blir 27. Jeg er 26. What the hell? Jeg måtte spørre. Jeg som er 24. Jeg som er 24. 26. Ja, men jeg skulle bare ta, det var enkelt regnestykket. Og jeg som er 17. Ja, du ser noe ut som det i hvert fall, så det er en grei. Fuck you. Yes, indeed. Det er greit. Når jeg da blir 30, så ser jeg ut som jeg er 20. YOLO. Ja, men det er litt sånn der YOLO, ikke sant? For at hvorfor, jeg har skikkelig lyst til å jobbe med programmering. Så spurte de meg, hvorfor har du ikke gjort det før? Og da går jeg tilbake til det her. Hvorfor har du ikke søkt på det å bli, hvorfor har du ikke studert spilldesign hvis det er det du har lyst til? Ikke sant? Du har lyst til å bli, han er inne som jeg jobbet med på Safety, som var den første arbeidsgiver min. Han sa at han skulle bli spilltester. Jeg vet ikke hva han er nå, jeg tror han kjører motorsykkel profesjonelt nede i Nederland. Og det tjener bedre. Det er nesten det samme da. Ja, men ikke sant, go for it. Det var det jeg gjorde nå da, ikke sant. Jeg bare, jeg har ikke nok erfaring, ingenting, whatever liksom. Men kan jeg få lov å bli programmerer hos dere? Fod på fire forskjellige intervjuer og fikk tilbud fra alle fire liksom. Ja. Bare, go for it, prøv. Det betyr ikke at alle de som setter seg i streamen skal quit og spille League of Legends eller Starcraft på full tid. Det er ikke det jeg mener. Men hvis du har lyst, hvis du virkelig har lyst, så går det annet. Og i Norge så har du faktisk det luksusproblemet som å snute noen har, at du kan, altså, gå på skole eller jobb frem til klokka, at de fleste, hvis du får en OK jobb, hvis du har litt mellom ørene, så kan du ha en jobb som du er ferdig klokka 4, og så kan du gjøre hva faen du vil etter det her frem til klokka 8 neste morgen liksom. Det er ganske mye tid til gaming det altså. Og det er ikke så mye mer enn det de proffene nede i Sør-Korea har det, for de har det litt omvendt. De ligger og søver til klokka 10-11 om morgenen, og så sitter de og game, de har sånn practice, og så har de pause, ikke sant, i løpet av dagen. Så de har en, altså det du gjør på arbeidsdagen din, det er det som også de gjør med gaming, og så har de på en måte pause og liksom er ferdig for dagen på en måte. Det jobben deres er ferdig med det, så går de og gjør andre ting, eller sitter og spiller et helt annet spill sånn at de ikke, sånn at de ikke blir lei. Så i timer så er det ikke så mye forskjell egentlig, det er bare hvor intens er du på det. Ikke sant. Men det ligger ganske mange kamper og timer og øving bak snutte sin suksess da. Og man må jo tenke at han er jo veldig høyt oppe for å være norsk. Men han er jo i liquid liksom, så han har jo gjort det jævlig bra. Selv om at han er, det er jo en stund til han er på topp, for å si det sånn. Men jeg vil bare trekke frem det som står helt nederst om det her da, for at som er litt interessant at de valgte å ta med i artikkelen. Rett og slett det her at de har snakket med Lill Tove Bergmo, som er leder i Spillavhengighet Norge. Ja.
rett og slett om det her, for at mange vil kanskje tenke at herregud, du er avhengig av spillet når du liksom skal holde på sånn her. Og det de understreker rett og slett at ok, nei, men det er ikke det som er poenget her, for at du blir ikke nødvendigvis avhengig av spillet fordi at du har lyst til å satse på å bli god i det. Mm. Når du vet at det er et visst e-sport samfunn rundt det, det handler, altså når du blir avhengig av noe, så går det gjerne utover noe. Altså det, du spiller på en måte litt uten å ha lyst, for å si det sånn. Mm. Altså det går utover venner, økonomi, altså alt sånne her ting. Ja. Og som hun sier frem da, så med det bakhodet, så ser de ikke på e-sport som noe sånn farlig, sånn sett. Mm. Så det er liksom håp for alle. Så hvis man har lyst til å prøve det her, så er det klart at man må jo finne en måte å gjøre det på som er på seg, forsvarlig. Men, mm. men altså, det er rett og slett bare å prøve å satse, så hvorfor skulle ikke du klare det liksom? Mm. Men jeg vil også si en ting der som er litt interessant, som jeg har snakket med en kompis om, når det gjelder yrkesvalg og sånne ting. Mm. Det er det at kvinnfolk og mannfolk tenker veldig forskjellig om det å velge yrke. Fordi at mannfolk vil gjerne velge et risikabelt yrke, for å si det sånn. Et som er litt vanskelig å få tak i, kanskje, eller altså, ja. Vanskelig å bli ansett for å få høyere lønn. Altså, de velger liksom en risikabel jobb med høy lønn, mens kvinnfolk vil velge en sånn middelmådig kind of, eller sånn ikke så veldig risikabel jobb mm-hmm. med grei lønn, liksom. Så når du tenkte at ok, jeg har lyst til å satse på å bli en profesjonell gamer, det er det jeg har lyst til å gjøre, så er det garantert at mor din kommer til å si nei, det må du ikke gjøre, for at hun vil at du skal kjøre safe, hun vil at du skal komme midt på treet og liksom gjør noe sånn som er vanlig. Og så må du også spørre faren din hva han synes. Ser du om det er forskjell? Ja, det er faktisk et godt poeng da. Det har jeg ikke tenkt over egentlig. For det, ja, ok. Ja, tøft. Ja, det er et sånn psykologisk aspekt der. Mm. Det er litt artig at du sier det, for at det var jo også det at når jeg gikk ut i den runden for å prøve å bli programmerer, så var jo også kona mi, hun var jo også litt sånn her, jeg skal ikke si at det var negativt, for det var jo ikke, men liksom at det var litt sånn skeptisk, og liksom, jeg skulle ikke søke på flere enn bare de der, liksom det her, finne trygge, så det er et godt poeng det der, jeg har ikke tenkt over det egentlig. Nei, men det er gjerne litt mer sånn, kjør safe. Ja. Så. Skal vi hoppe til den neste? Men det er jo, jeg skulle bare si at, men det er jo e-sport på masse forskjellige miljøer, så det skal være mulig for folk å teste ut, men Riot, som er bak League of Legends, mm. De kødder ikke lenger. De er fett lei av for BM. De er rett og slett, de er lei av folk som er stygge i kjeften. Og det her synes jeg er helt sykt bra. Fy faen. Fordi at ja, altså de har hva det er 25. januar det her skrevet. Så det var skrevet i går. Og så for et par dager siden da, så litt før helga da, så stengte de ute to proffspillere for godt, fordi at de var rett og slett gjentatt i gang sånn her rett og slett jævlig frekk, rasistisk, anti, hva heter det, semittisk, eller semittisk, ja, det der rare ordet. Ja. Ja. Og de bestemte seg rett og slett for å stenge dem ute for godt. Steng hele brukeren og alt. Så og det som da hadde skjedd i går var at det var tre andre spillere også, og alle de her fem er fra samme lag da, som også har vært utestengt fra League of Legends. Så vi ser at et helt lag ble faktisk utestengt fra League of Legends, og de får ikke lov å være med i serien som egentlig skal spilles nå snart. Så jeg synes det er litt bra at de faktisk velger å slå såpass hardt ned på det her drittslenginga, og det her at de vil faktisk ha et spill der man er ordentlig med hverandre, og det, de kødde liksom ikke. Nå skal du selvfølgelig en god del til for at du blir utestengt for godt liksom, men de her folkene har vært helt helt insane. Og du vet sikkert hva DDoS angrepet. Yes. Ja, for de har gjort det på flere motspillere. Du kan forklare hva det er for noe. Det er egentlig, det som tenker er bare at flere går i lag for å sende en sykt masse pakker, som oftest bare en stor ping-pakke. Altså, du sender data til en IP-adresse,
og liksom bare, hei, er du der? Og så svarer den, ja, og så går den tilbake til den med gaming, ikke sant, og sender pakkene som har med gaming. Og så liksom, når du DDoS da, så sender du veldig mange av de pakkene, så det blir liksom at den PC-en som på en måte svarer, den blir liksom, ja, ja, jeg hører, ja, ja, jeg er, ja, ja, ikke sant. Og på den måten kan du finne IP-en også, eller? Nei, du må vite IP-en, ja. DDoS-en kverk nettet ditt, rett og slett. Eller for at selvfølgelig da, ok, her er PC-en, og jeg er PC-en din nå, Simen, du setter game lol, ikke sant? Mm. Og så driver PC-en min og sender masse informasjon til Riot, all denne infoen med hvor du klikker, hvor du går, alt det der tingene der, ikke sant? Og ikke noe lag, ikke sant? For du er i bra linje, altså alt blir sendt dit etter, ok? Så PC-en bare, ok, sender alle pakkene, nå gjorde han Simen det der, han gjorde det der, motstanderen gjorde det der, alt som ser bra ut på skjermen din. Og så begynner det å komme den pingen som er en sånn stor pakke, så blir det sånn her, pingen kommer, eller DDoS-en kommer, og så blir det sånn her, hei, har du mottatt denne pakken som er så stor? Og da bruker PC-en din et lite sekund, ikke sant, for de sender såpass store pakker. Den bruker den et lite, ja, jeg har mottatt den, ok, vær så god, tilbake. Ok, tilbake, den her, ikke sant, fokus på gamingen, og så kommer den til den. Sånn, ja, den har jeg mottatt, ok, tilbake. Så blir det til slutt at du får så mange sånne der, ikke sant, at PC-en din har ikke tid til å ta alle de her, for når han har tatt en eller to actions her, altså, la oss si at du har klikket og, jeg takker denne karen her. Så i løpet av den tiden så har du fått, det er snakket flere tusen her, men la oss nå si fem pakker, så blir det sånn, ah, ja, den har jeg fått, tilbake til gaminga, og da, imens, har jo det stoppet her, det er jo skjer ikke noe her, aka, lag. De skaper rett og slett ping til han, ja. Skaper lag, ja. Motspennende, fy faen, ja. For en drittsekker. Og det er snakk om når du DDoS, ikke sant, og når du gjør det, ja. Altså på det nivået, det er ikke bare lag, da, da er det sånn her, en frame, der kom det en tellframe. Ikke sant? Sånn. Heio. Ja, ikke sant. Altså, det er ikke rart de ble utestengt, for å si det sånn. Nei. Rett og slett hacking i tillegg. Ja, det er jo strengt at det er det. Det er jo en exploit. Til de grader. Ja. Jeg skal legge en liten link til de som sitter i chatten. Hvis dere har lyst til å gå inn og se. For du kan følge kampene som er, for det er kvalifisering nå i helga til, hva det er for noe, til tredje sesong av League of Legends Championship Series. Hvis dere er interessert i det, så er det bare å gå og sjekke det ut. Det er for så vidt tournaments.leagueoflegends.com, og så finner du det sikkert derifra. Jeg synes at Riot skal ha litt prop der, for det er en av de få som faktisk har tatt det her helt seriøst. Altså tatt det på virkelig alvor. Riot er veldig flink til å være inne i community, og det tror jeg også er grunnen til at Blizzard er såpass høyt oppe det. Så derfor så tror jeg at Riot har, de har en fremtid innenfor gameindustrien. Kontra det som skjer i Dota og sånne ting da. Ja, men jeg liker det her måten de faktisk følger opp spillet hele veien. Og det skal liksom ikke være noe bullshit noen sted. I forhold til hvis du tenkte deg om Modern Warfare-serien. Når du hadde Modern Warfare 2, ja, var det ikke 2? Og så kom 3, eller noe sånt der. Ja. Så poenget var det at med en gang det neste kom, så hadde det bare drette i det. Sånn at alt av servere, alt sånt her ble fucka, for at det var så mange som var cheater og fucka det til. Ja. Så de følte ikke opp spillet i det hele tatt. Men så har du League of Legends og altså Riot her, som følger opp til punkt og prikke og liksom vil at sånn skal det være. Og det er digg det. Jeg synes det er kjempebra, de har et helt sinnssykt merke. Nå skal det sies at en av de, eller to, er det to? Ja, en av de, i hvert fall ut av utviklerne til Riot, er jo de som startet med Dota. Og så likte ikke måten de ikke følte opp og litt sånne ting, så han bare, fuck you guys, og så gikk han ut, og så startet han eget et til og med noen andre. Ja. Derfor ble League of Legends plutselig veldig stort. Jeg tror til og med på, hva var det vi snakket om her på The Game Station, så var det en av de store Dota-siden, som for taktikker og sånne ting. Den var hostet av han privat. Så det var liksom en av de største Dota-siden liksom, med Tactics og forum og liksom, det her snakker om flere tusen, titals tusen med brukere liksom. Og så når det var såpass dispute mellom Dota 2 crewet på en måte, og han karen der, så han gikk ut til League of Legends, og de ga ut betaen sin, så tok han forward da det forumet til en sånn her Try League of Legends sida. Så la han ned hele jævla forumet liksom. Så som hele communityet, for at Dota hadde jo ikke et eget forum, sånn som de har noe MobaFire og sånt. Ja, selvfølgelig MobaFire da. MobaFire er den nettsida hvor du kan se builds og sånne ting til League of Legends. Tenk til at plutselig den bare redirectet til et nytt spill som er kommet nå da. Hei, prøv det her i stedet, det er gratis.
Og når du har en sånn 16-17.000 views per dag, så blir det et par stykker. Ikke sant? Så plutselig bare, oi, det var League of Legends på topp, ja, ok. Ja. Har du sett på fan? Yes. Det er scratching nude. Men ja, det, jeg synes det er veldig bra at de tar det såpass på alvor, og liksom det er fokuset. Ikke nødvendigvis at de er jo veldig flinke til å gi ut nye karakterer og sånne ting også, men det er liksom blitt satt på vent for å få ut bra. Altså, de fleste sånne, sånne type firma, spillfirma, de gir ut en anti-cheat og ferdig med det. Ja, jeg husker Counter-Strike. Da var det liksom, det var en sånn standard cheat, anti-cheaten, et eller annet, VAC heter den, fra Valve. Kom ut et par gang liksom, og så når det begynte å bli såpass gammelt som det begynte å bli, så bare stoppet det. Så jeg tok på at de siste gangene nå da, altså de siste gangene jeg har spilt, eller la oss si de siste årene da vi spilt, og vi skulle spille som proft og turnering og sånt, så var det et must at du må ta et tredjeparts anti-cheat program. For da var liksom community som hadde laget en egen versjon da. Ja, ikke sant, ja. Heldigvis. For at folk er... Men for det er jeg litt spent på om det noen gang kommer til å bli mer sånn community-based, selve utviklingen av spillet. Om det noen gang kommer til å skje. Men jeg ser jo for meg at det er vel Riot som styr alt det her, så når de liksom velger å ikke fokusere på det mer, så blir vel League of Legends bare kaputt. Ja. Det er nødt til det. I hvert fall når de har den businessplanen som de har, de tjener penger på at folk er fornøyd. Og ja, det har vi snakket om før, ikke sant? At Modern Warfare, det, når du har kjøpt det, så da driter de i deg egentlig, for da har de fått penger til sitt neste prosjekt. Ikke sant? Litt og det er litt sånn trasig, det er sånn der altså. Det er litt sånn som vi snakket om War Z. De har jo også bare dretet i det nå egentlig, for at de hadde bare en grunnidé som var jævla bra. De har fått pengene våre. Ja, de følger opp fordi de har en microtransaction greier. De vil prøve å få det til å bli mer populært enn det, men jeg bare ser før med hvor mange som egentlig kjøpt The War Z sånne pre-order for at det ser bra ut liksom. Men det er noe jeg hater med spill som fungerer på den måten. Det er det her, når du har, først så kjøper du spillet, og så har du microtransactions etterpå. Det er sånn, nei. What? Ta en eller begge, altså ta en av deg. Ja. Velg en ut av det, for det er to businessmodeller, og det har vi snakket om også før, ikke sant? Man må nesten ha en klar businessmodell. Og det er også en sånn her ting, ikke sant? Right, de sier, sånn er det, og så blir det. Og da kan man godta det liksom. Det, ja, ok, det er diskusjoner om hvordan det skal være, men ok, i orden. Men det er jo samme som The War Z. De sa jo at de som var dedikert skulle få sånn her alfa og beta tilgang, ikke sant? De som var ordentlig dedikert skulle få det liksom. De som hjelpte dem med å komme i diskusjoner og sånne ting, være med på forumet var en ut av kriteriene liksom. Så masse folk registrerte seg jo til forumet, og forumet ble veldig aktivt og stort, og de fikk masse feedback, ikke sant? Og da, det har ikke vi tenkt på, ikke sant? Så de fikk masse gratis da. Sånn som de store game companies. Herregud, det er klokka snakket norsk. De store spillprodusentene. Firma. De store spillprodusentene, de må bruke da sånne testmiljøer, ikke sant? At de må leie inn folk, og så får de feedback, og så kanskje de ikke får den rette feedbacken. Men sånn her fikk jo dem, de fikk jo alt gratis, plukket inn i en pakke, inn i et stort jævla forum. De fikk gratis feedback da. Som jeg vil si også er bedre feedback, for at de her nerdsene som sitter rundt omkring, som kanskje ikke nødvendigvis jobber som spilltestere, det er de som tenker ut de helt, altså de geniale løsningene. Det finnes veldig mye smarte folk der ute. Og når de da plutselig snudde på en 10-åring og bare, yes, nå er alfaen klar, vær så god, kom hit og pre-order. Og da var rett og slett poenget at hvis du kjøpt spillet, hva var det for noe, hvis du kjøpte innen da, så får du alfa tilgang. Kjøpte du det da, så får du, eller kjøper du det før, betaler du litt mer, så får du et litt sånn badge, og så får du, sånn som jeg har fremdeles noe som heter Stronghold. Det var et konsept de hadde med at det er egentlig en privat server, det er det. Og jeg kjøpte en sånn prepacker hvor jeg skal kunne ha en Stronghold, aka en privat server, i 3 måneder, tror jeg det var. Og det Stronghold-greien, det er jo ikke kommet enda. Det kommer jo aldri. Smooth. Og det, ja, så plutselig så var det liksom, det var ikke det at du var dedikert på forumet som var deres nisje, det var, da plutselig bare endret meg, det er faktisk veldig mange som er dedikert på forumet, vi snur om på det, vi gjør det sånn at de som betaler får lov til sånne pre, ja, så de fikk jo, så man fikk jo det, de lurte meg også, ikke sant, inntil å kjøpe det. Ja, det var rett og slett bare en skivebom der, tror jeg da. Men det jeg synes er så jævlig med måten Riot har fått det til på, at de gjør det bare på en sånn genial måte, at du kan spille gratis hvis du har lyst til å spille gratis, og så kan du bidra liksom
hvis du synes det bra. Altså, jeg synes bare det er så genialt måten det er bygd opp på. Jeg skulle ønske at flere på en måte klarte å implementere det på et vis. For du ser jo at de tjener jo faktisk mer enn nok penger på selve spillet. Ja, ja, altså de kan ha flere hundre tusen dollar i premie hvert år. Ikke sant? Altså, de har en internal league. Det er jo det det egentlig er med ranking og alt det tingene der. Jeg har satt meg litt i hvordan de fungerer det der, akkurat det systemet der da. Og da det her med at du kan, de fleste vet det sikkert fra før, men jeg sier det for det, du kan liksom kvalifisere deg ved å bare spille vanlig, spille deres. Det er det du behøver gjøre. Spille og kvalifisere deg i lomme vennene dine. Og når du da ranker opp og alt sånne ting, så kan du få lov til å kvalifisere deg til å fly ned og være med på den største turneringen. Og hvis du vinner det liksom, så kan du vinne penger. Det er liksom en genial modell de har da. Og de tjener penger kun på det at du er kul i form av at du kjøper kleier og sånne ting. Ja, altså de har jo det her at du kan betale deg litt fram i køen da, for å si det sånn. Altså du kan kjøpe, altså det er en viss ting du kan kjøpe med de her ekte penger, poengene dine. Du kan jo liksom kjøpe champions og rune pages og et sånt her ting. Men det som jeg likte, det er det at det er ingenting bortsett fra skins du ikke får tak i ved å bare bruke tid på det. Ved å bare tjene opp de vanlige poengene. Du er ikke nødt til å bruke penger. Du kommer aldri til det stadiet der det er sånn at ok, jeg er faktisk nødt til å bruke en 200 kroner på det spillet for å ha sjans mot andre. Og det er det jeg synes er så genialt. Ja. Men et spill som ikke er konkurranse i det hele tatt, det er Tekkit. Det er Minecraft Tekkit. Yes. Ja. Hvordan går det her? Du, det går egentlig veldig bra. Jeg tenkte skal se om jeg får den opp her nå da. For de som enda ikke har fått det med seg, så er det altså det her nettsiden vår, me-ish ting prosjekt. Ja. Det er det altså Tekkit nettsiden vår, blububub, som er tekkit.nergata.com, som er da ja, vi har startet den serveren flere ganger. Konseptet vårt nå er det at for å få folk til å være i lag, spille i lag, det er jo det vi vil, det vi vil ha i lag på en måte, orden. Send du link til Noobkiller. Hei forresten, jeg trykker jeg så det kan jeg få. Ticket.nergata.com. Yes. Vi vil ha den der spillopplevelsen som du har i en MMO der du logger deg på, og så er det bare sinnssykt masse folk. Så hvis vi tar en liten titt her, det her er nesten som en sånn skrytelista for meg da. For de som har lyst til å få se, så er det jo en endring her nå, så står det en liste over alle tingene vi har endret. Vi har installert vanlig Tekkit, og alle de her tingene her har vi endret for å gjøre det her mer som en MMO. Sånn at du skal kunne tjene deg penger, og kanskje vi kan få litt status på nettsiden over hvem som har mest, og så videre. En av de store tingene vi har, det er jo det at vi har et helt automatisk system for eiendommer, altså regions, som man har i vanlig, som er protected og alt det egne der. Sånn at du slipper griefing, og du slipper alt det egne der. Så vi ser at min bruker jo da logger inn. Bankinfoen er liksom, ja. Den er der i hvert fall. Jeg synes ikke den er ikke så fin. Og hvis du ser her nå, her er alle eiendommene som vi har lagt til. Vi ser et par eiere som har vært der inne. Jeg, AA. Eliasen, AA Tomt. Du har kjøpt deg rom 201. Hotellrom 102, ja. 102. Og de kost industrial credits. Så det er liksom, det er en sammenheng mellom den nettsiden her og faktisk in-game stuff. Den siste oppdateringen som jeg har gjort nå, som jeg skulle se, skal jeg bare ta oss og lese den til deg, nemlig. Her kommer du til å like, skjønner du. Ja, det som er blitt endret i dag, vi har fått et nytt banksystem. Aha. Yes. Så vi har, som går fort, er det? Som går veldig mye fort. Ja, det var bra. Så vi har fått et nytt banksystem. Skulle sette inn penger, så brukte jeg en dag på å sette inn penger. Ja, det var ikke det engang. Vi har lagt inn Glow. Du kan færre og lese alt mulig rart. Jeg har erstattet fellesområdene med en felles verden, blant annet. Så det skjer ting her hver dag da. Så hvis du har lyst til å gå inn og spille allerede nå og begynne å tjene deg opp penger og kjøpe deg eiendom og alt mye rart, så gjør gjerne det. Forhåpentligvis kommer det ut en serie på nettsiden vår om hvordan du gjør ting og kommer i gang. Ja, og jeg vil bare si egentlig at jeg var egentlig ganske lei Minecraft. Altså det var sånn her, når det var i alfa, så spilte jeg det litt, og så var det, ja det ble det, og så spilte jeg litt el, og så ble det blå. Og så ble det bare litt sånn her, daff. Og så kom creative mode, og da var det sånn, ah ok, nå var det litt hardt igjen, og så ble det kjedelig igjen.
Og så når det først kom ut, så så var det liksom, når det først liksom var ferdig spillet, så var det bare sånn, nei, det var bare drittkjedelig. Men man ser at med det her, måten vi gjør det her på, det fikk meg egentlig til å tenke at, å faen, nå ble det faktisk artig igjen å spille. Det ble artig å spille Minecraft igjen. Og det synes jeg er så, så deilig. For det, jeg må bare si at jeg er veldig imponert over det her. Nå skryter jeg veldig, men det er bare sånn, for de som ser på, så er det fordi at jeg skryter egentlig bare av deg nå, Patrick, fordi at jeg har ikke jobbet så mye med det. Jeg har vært inn på serveren og bygget litt. Det er liksom det jeg har gjort. Alt av system og sånn her, det står jo du bak. Og jeg bare sier at jeg blir ganske sykt imponert over hvordan alt det her fungerer, at det faktisk er mulig. At alt sånn som så det banksystemet, ja, det er ikke noe. Banksystemet og tomte og alt sånt her, at det faktisk fungerer. Og det synes jeg bare er, altså, det er sykt hvordan det går an. Man sitter gjerne bare og tenker det, så, ah, ok, og så, ja, det funker jo fint. Ja, bla, bla, bla. Men når man tenker over hvor avansert det er bak det, så er det egentlig helt sykt at det går an. Ja. Og jeg digger det her systemet her, og jeg, altså, nå er det sånn, jeg satt med, før så var det sånn, jeg satt med den på PC-en, så var det sånn, ah, det er League of Legends, jeg gidder å spille. Nå er det faktisk sånn at jeg sitter og tenker, skal vi se, be the Tech It, eller be the League of Legends, eller skal, hva skal jeg gjøre, Så er det, ja. Det er veldig stilig det her, måten Tech It bygger opp på nå, med det her serveren, og jeg så at det er faktisk litt sånn her, skrytefære også. Det synes jeg er litt stilig, at det er som du jobber deg frem også. Altså, ja. Hva man skal si, det altså, kjøp større tomte og et nært ting, det er litt sånn stilig at du faktisk jobber mot noe. Det er litt prestisjert. Ja, ikke sant, og det blir det. Jeg synes det er kjempeartig. Ja, altså forhåpentligvis så blir det at etter hvert så blir det en by ut av det. Jeg ser frem med når alle de tomtene her, vi har laget et custom map og alt det her, når alle tomtene er kjøpt, så har vi har jo muligheten til å lage flere verdener etter hvert, selvsagt, og kanskje vi skal expand, kanskje vi ser at den blir såpass populær at hei, vi blir å lage et nytt map som er mye, mye større, for eksempel med flere tomte. Vi har jo et ganske bra utgangspunkt nå, med tanke på at man kan bare ei to tomte av gangen, så ser vi at det tar jo litt tid før det blir fullt, i hvert fall. Ja. Men ikke sant, vi har alt av kvadratmeter og sånne ting. En av de kuleste featurene jeg synes da, det er jo da kartet, vi må ta en titt på det. Ja, det synes jeg også er rått. Sånn ser altså da vår verden ut. Vi har et piratskip her ute, vi er alle som er innestengt. Vi har disablet en del ting for å gjøre det litt mer balanced. Og vi kommer til å ha egne definerte vakter, og vi har liksom, ja, her kan man jo telle med, det kartet er såpass kult at du kan chat, hei hei. Ja, så jeg, du kan chatte med folk der da. Vi har 200 slots, vi får forsøke om at det blir mer eller mindre etter hvert. Men i hvert fall, en av featuren vi må nesten se på, det er, for det første nå, hvis vi zoomer inn her nå, jeg vet ikke om man ser det på serveren, nei, på streamen, men det er sånne små ikoner her som indikerer alle de forskjellige butikkene. Så, da kan man for eksempel da, lage egne, altså man kan ferdig til å selge og kjøpe og whatever, men, du ser at de firkantene her, det var starten på en indikasjon på hva som var tomt. Nå har vi faktisk, hvis vi fer opp her, så kan du trykke på åpnet layer panel, eller hva du skal kalle det. Og da har du tomte her nå da. Og da ser du rett og slett, det er veldig tilfeldig da, men alle de som er opptatt, som eies av noen andre, de blir røde med sånn firkant her nå. Kan vi se her, her har vi MA Ball 2, han eier denne industriveien 8. Hvordan tomt er du egentlig? Jeg er jo bare et hotellrom inni det der lille greia der. Åh faen, du er her du, ja. Der har vi en Simon, vet du. Der har vi han. Så sånn, Simon har logget seg på den. Nei, jeg er firkanten inni der. Ja, og alt det er interaktivt, ikke sant, som Simon snakker om da. Det kommer til, altså vi har mange ideer for hva som skal bli etter hvert. Denne PvP-arenaen er jo i orden nå. Så vil du challenge noen, så går det faktisk sånn til å fære inn i en arena her nå og sånn. Drep kvarner, rett og slett. Det er jo noen som har behov for det. Det er sånn, hey fucker, we take it outside in arena. Whoop! Det blir litt sånn. Det er sånn, Ville Vesten dual opplegg. Så det var noen som spurte i chatten om det var lov å bring andre inn på serveren, og ja, det er det, selvsagt. Engelske som norske. Bare husk at det meste er på norsk her nå, da, for at vi er en norsk server, ja. Så da trenger, hvis du har noen som er engelsk og som, eller ikke snakker norsk da, og ikke kan ha lest norsk, så kan det bli vanskelig for dem. Det er det eneste, så da må du kanskje være forberedt på å hjelpe dem litt. Altså for eksempel, hele banksystemet som forteller hvordan du skal sette inn penger og ta ut penger, det er jo på norsk. Exakt. Så tenk på det i hvert fall. Yes.
Nei, men jeg likte den serien. Jeg, altså, når du sier det er litt prestige det her, å endelig få kjøpt seg en tomt, fordi du har faktisk jobbet hardt for de pengene, og den spør på chatten hvordan man egentlig tjener penger, det er sånn, man kan fære slakt mobs, og selge det de dropp, og man kan fære i en sånn egendefinert mina, og grev, og finne diamonds and shit, jo, og selge det til Pawn Stars, heter de faktisk. P-A-W-N stars, ja. For å selge og få penger. Og hva mer kunne man gjøre? Ja, det gjelder egentlig bare det å selge ting til visse shopper. Så kan man trene penger, rett og slett. Ja, så får vi se etter hvert om at vi blir å implementere som forskjellige typer jobber. Altså type ferdig og finne gull, for eksempel. Det er jobben din, så skal du gjøre så mye, og så får du en fast inntekt, har vi tenkt også, men det blir mest sannsynlig en plug-in, så det tar litt lengre tid. Så jeg må faktisk skrive den plug-in. Jeg har lært meg hvordan man gjør det også, Simon, by the way. Heyo! Heyo! Så da får vi det etter hvert. Så forhåpentligvis blir, altså, jeg vil bare at serveren skal bli brukt, for at jeg har lagt ganske mye tid i det. Jeg synes det er artig å gjøre det, jeg synes det er artig å lage ting. Så blir det masse variabler etter hvert. Men også husk at hvis du joiner nå, eller ja, så husk at ting er under utvikling. Det skjer ting hele tiden. Så ta deg tid at det er på nettsida. Se hva som er blitt endret. Kanskje du vet om en bug, for eksempel. Du kommer med et godt poeng, Simon, at i den ene butikken som heter Major Miner, der kunne man selge gull. Men hvis du for ut til du kunne kjøpe gull. Det var sånn da. Du kunne kjøpe gull. Men hvis du fer ut hit til piratskipet vårt og selge gullet ditt der, så får du dobbelt pris for det, for at det er ganske langt ut av byen og sånne ting, og man kan jo ikke flyke på denne serveren. Så da kunne da var det også en bug at man kunne fære fra Major Miner, kjøpe det, og så fære til piratskipet og selge igjen. Yes. Og tjene penger og sånn sett, og det var ikke en loop. Sånn. Nei. Ja. Så der ser vi også at sant, det er blitt endret her nå da, meg. Og det fjernet den bugen der. Ja, så er det også sånn, hvis folk har lyst, hvis dere ser noe som synes mangel, eller en idé om en butikk som skal være, eller hva som helst, så er det bare å komme med forslag, liksom. Om det er bare på chatten inne i teket, liksom, så får vi, så lenge vi får det med oss på et vis, så Det skal være ganske enkelt. Forslag, altså. Ja. Alle admins er markert med gult per nå. Ja. Og så blir det sikkert mer etter hvert. Ideen min videre er å få ordnet seg jobba, da får du en jobbtittel bak deg. For eksempel at du er en major miner, for eksempel, for du er level 10 miner. Så ta og følg med, og så skal vi se om at vi får klart å lage en ordentlig serie, sånn at vi kan kanskje gi en introduksjon, for at jeg vil si, jeg vet ikke om du er enig med meg, Simon, men jeg vil si at det er den mest avanserte serveren som finnes akkurat nå, i hvert fall i Norge. Ja, jeg har ikke sett noe lignende seg, så jeg blir også imponert. Ja. Så, og husk også det at det er mye artigere hvis du faktisk er på Teamspeaken og prate med folk. Prate med oss, prate med de andre som er inne i game, whatever egentlig. Det eneste jeg vil be dere vær så snill å gjøre, det er det at dere som du sier, Patrick, at det er under utvikling og alt sånt her, og det er det å bruke denne serveren til det den skal brukes her, for å si sånn, og sette pris på det vi prøver å lage her, og ikke utnytte den, for å si det sånn. Hvis du finner en bug og sånn, si heller ifra til oss, i stedet for at du skal utnytte den, og så får du tomt 1000 ganger fortere enn alle andre, for eksempel, sånn her. Så si gjerne, altså, bruk det for det den skal brukes til. Og jeg har startet å spille, og så har jeg prøvd fra bunn av å jobbe med oppover. Og det synes jeg er rart i. Det er liksom, for det er liksom det den her serveren faktisk skal brukes til. Og det synes jeg er kjempeskøy, så jeg håper at andre folk kan synes det samme, og faktisk har lyst til å bruke den på den måten, i stedet for å komme inn og bare færre og herje og tull. Så sier jeg sånn. Ja, ikke prøve å være så wise guy. Vi hadde dessverre en som kom inn og latet som om han var tysk. Hehehe, det var jo kjempeartig. Og for rundt og drept alle hundene dine. For det var en ting, det gikk tydeligvis an, selv om han var på de tomt, så han klarte å drepe alle hundene dine. Det finnes ikke vits. I det hele tatt. Så det går bra, noobkidder, at du spør. Ta gjerne og kom inn på chatten og sånne ting. Ja, det er også en feature som er alt går jo. Vi vil gjerne at du skal jobbe litt igjen før det. Så for eksempel det at du får deg et tomt. Nå har vi sånn at han sier med en skursjon. Jeg kan ta opp den tomta faktisk. Vi ser at den tomta mi, det er han sier med en medeier på. For jeg har satt dem sånn det. Det er en ting du kan gjøre på nettsida. Ideen vår er at du skal
kjøpe en lisens, en arbeidslisens på nettsiden, og da kan du legge til et medlem. Altså en av de andre som har registrert seg på serveren vår, nei, på nettsiden vår, kan du da legge til, og dermed kan de redigere på de kan gå inn i kisten, alt sånne der ting da. En idé der, hvis du snakker om arbeidslisens, eller hva kalt det? Ja. Det er det at det koster en viss sum å leie inn den personen. Sånn at hvis jeg har deg som arbeider på mye tomt, mm-hmm, så får du så mye per dag for å være arbeider, og det tikkes fra min konto. For da leier jeg deg på en måte inn til å jobbe på mye tomt, ikke sant? Ikke dum i det, ikke sant? Her er det vi snakker om da. Det er en idé som han Simon har. Om det er mulighet for å gjøre det, det er jo strengt at bare jeg som vet, eller de som, ja, whatever, ikke sant? Ja. Men heller kom ideen, så kan heller jeg si at nei, den fungerer ikke. Men det var en god idé, skal vi ta oss og notere det, ikke sant? Så vær med og bygge opp liksom Norges mest avanserte Minecraft-server ever. Jeg kan garantere at det her kommer til å bli ganske kult. Vi bruker ikke noen ut av det ferdigbygde MMO-ene et eller annet, for at jeg føler ikke de fungerer. Smiley spurte også da, men som vi er på å svare på spørsmålene her nå. Respawn stuff, sånn som Arven, etc. bla bla bla. Der har vi hatt et issue med at, som vi ser her nå da, for at ingen kan redigere innenfor den verden her. De må ha en tomt. Det er sånn det fungerer da. For utenom de tomten her, det her var en av ideen vår, så at ok, vi skulle ha et sånt fellesområde hvor alle kunne mine, så du kunne komme i gang. Og de skulle regenereres. Problemet er med at vi har et custom map laget her nå, med egne, så du får et ganske sånn kul lite øy som jeg har laget i World Painter. Problemet var da at når vi regenererte det området, så blir alt som flatlands. Og det dessverre går ikke an til å fikse. Så da vår neste løsning nå, det er det at du har muligheten til å fære inn i en annen verden, som blir et av noe så flott som Vildmarka. Så du kan fære ut i Vildmarka og, altså, du blir teleportet til en helt annen verden. Vi kjører multiverse for de som vet hva det er. Her er også en annen kul feature. Du ser hvem som er online og hvor de er henne live. Så vi ser jo noen Roggy som fører og går rundt omkring. Og du ser også noen chat faktisk. Han sa vel YOLO i sted. Så du skal da fære inn i den verden, inn i Vildmarka. Der kan du gjøre hva du vil. Du kan bygge hva du vil, alt mulig rart. Men husk, hver, jeg vet ikke hvor ofte vi skal gjøre det, men i hvert fall så blir den blir nullstilt. Altså verden blir, alt blir fjernet. Så for at vi som sagt, vi vil at du skal komme inn og bygge her. For det var det som var problemet før på serveren. Altså folk sprang langt pokkervall i retning og bare bygd random shit og var alene. Da er ikke poenget borte, mener jeg da. Men vi skal jo selvfølgelig ikke si hvordan folk skal spille, men det var liksom kluet med våres server var liksom at vi ville ha en sånn her by der folk på en måte pitcher inn og bygger. Og det her er jo en genial måte å gjøre det på. Så hvis man hadde lyst til å stekke langt faen i mål og bare bygge, så kunne man liksom like så godt gjøre det på singleplayer eller en egen server. Så det her var liksom våres idé. Ja, nettopp. Så ta heller og godta prosjektet vårt for det er, og ikke komme med sånn her, ja, hvorfor fungerer ikke det, og hvorfor fungerer det fungerer på den andre serveren og sånne ting. Ja, vi tar imot konstruktiv kritikk og sånne ting, men visse ting vil vi ikke ha med. Fordi vi, ja. Hva betyr kattekister på endrings, det kan vi også snakke om. Vi må jo ha noe som du kan gjøre daglig. Og en av de modene vi faktisk har inne, det er sånn her skattekiste-system. Sånn at det blir å stå kiste på forskjellige plasser. Jeg kan avsløre at den ene, den står oppe på den fjellet her, oppe på fjelltoppen her. Er de kisten i orden nå, forresten? Den står vel under endringslag. Nei, den er ikke, det er to do. Så den er ikke ferdig. Det går faktisk an til å lese. Kort forklaring av endringsloggen for de som har lyst til å se det. To do, ting vi blir å gjøre. Det som er gjort står under en dato, og så står det fix, det hvis vi har fikset noe. Bug, hvis det er noe bug, eller new, hvis det har skjedd noe, hvis vi har lagt til noe nytt, ny feature eller et eller annet. Så de skattekisten er i hvert fall en to-do, men ja, og den to-doen er at, rett og slett at de skattekisten, de fylles med random shit, svært, hjelmer, diamanter, penger, whatever, til et visst tidspunkt, og så blir det broadcastet på serveren at nå er kista på toppen av Mount Everest, den er refilled, første mann dit. Sånn fungerer det. Så det blir rett og slett at den som er første mann til mellom. Og så prøver vi å lage sånne ting man kan gjøre. Sånn, så her ser vi at Rogge har bygget en veldig bra sånn her parkour-løype. Og den blir vi også ha at hvis du klarer den, så tjener du penger der. Ja, vi skal ha et jobbsenter kommer etter hvert.
Skal vi se andre ting som vi kan skryte av, Simen. Nyhetsskjerm utenfor banken blir å komme. Du må ha en egen lisens for å kunne, altså du må kjøpe rett, altså du må kjøpe deg en Buildcraft-lisens. Du kan ikke bare sette opp en query sånn som det er nå. Du kan ikke bare let's do, liksom sette opp en query og yes, jeg er OP. Du må faktisk jobbe litt sånn her basic nå og gjøre de basic stuff først og bygge deg opp, bygge opp en karakter, bygge opp penger, og så må du kjøpe deg lisens. Og når du har det, så kan du plassere en query. Hvis du prøver å plassere den før du har den lisensen, så vil den ikke fungere, rett og slett. Den bare, den gjør ingenting. Tøft. Ja, men jeg tror jeg på det her. Jeg blir litt giret på game nå, kjenner jeg. Så bra, da kan vi ta oss og sette oss og gjøre det. Så hvis dere har flere spørsmål, dere som er på live nå, kom inn på Teamspeaken, som er hva, Simon? Den er altså ts.nerdgata.com, og passordet foreløpig nerdy. Yes. Ja. Indeed. Så det er bare å ta med venner og bekjente inn dit, så, så kan vi sette og kose oss alle sammen i lag og game, sånn som vi gjorde, sånn som gjorde gamle dager. Yes. Rettelse, det var vel egentlig Torvtak som laget den der banen, men ja. Jeg har også veldig mange ideer til et tivoli. Sånn at du kan faktisk, ja, faktisk, så du kan komme tivoli i lang... Tivoli og gambling og yes. Ja, gambling også, det er også en ting som er blitt etterspurt. Rollercoaster, what? Det kommer, det kommer, altså, det her er ting, det, det er ting som kommer, det er bare kommer forslag, altså, pssst. Det blir mest sannsynlig å skje. Vi har muligheten. Jeg vet at vi har et land her borte med arenaen som jeg har lyst til å lage litt forskjellig muligheten til å være gamble, som man sier, og litt, litt sånne ting da. Så, yeah buddy. Yeah buddy. Nå, nå tror jeg vi må gå inn og nå er det sånn her. Ok, let's do it. Vi må nesten gjøre noe. Loop, sånn som jeg vil si. Lag en loop i Minecraft. Lag den. En helt fin, helt fin runding. Simen, jeg tror vi har pratet mer enn nok for i dag, tror du ikke? Nå tror jeg vi har pratet mer enn nok. Yes, det betyr å game litt, jobbe litt videre med Ticketserveren og ja. Yes. Så vil dere være med, så ts.nerdgata.com, tsen nerdy er passordet, ticket.nerdgata.com er da internetsiden, så du kan fære og be med på Ticketserveren. Husk å subscribe til oss på YouTube. Du søker på Nerdgata, så finner du oss med en gang. Hopp, hopp, hopp. Husk å like oss på Facebook, hvis du har gjort det allerede. Husk å dele oss videre til alle dine kjære venner. Ja. Og med det kan man bare si... Sjukkudere, sjukkudere, sjau. Hæ? Close enough. Vi snakkes. Ja. Gå hei. Yes! Hey.